Emma Randell, du har vært leder i Storfjord, eller LHL Storfjord fra 2011. Ja. Kan du fortelle litt om hva dere gjør i laget? Nå, vi har forskjellige trim, eller fysiske aktiviteter. Man må jo starte fra fysiske aktiviteter, for det er det der hjemmerehabilitering for etter man har havnet i sykdom, eller forebyggende arbeid. Så vi har jo på vinterstida, vi har jo utetrim hver mandag, og da vi har på vinterstida det der vanntrim og styrketrim, og da, og det var mandag. Og da onsdagene vi har fysaktrim. Og det er fysaktrimen, det er styrketrening i Gimsa. Styrketrim, ja, i samfunnshuset. Og det er de der er åpent for alle i kommunen. Det er ikke bare for medlemmene. Det har vi jo mange ganger fått folk som er fysioterapeut og trenger å trene opp litt muskler, så får de, blir de henvist til oss. Og vi sier velkommen, kom til oss. Ja. Og da vi har på sommerstida, vi går de der mandag kveld, de der trippostkassene som er det letteste og korteste. Og da vi har en annen som er litt væravhengig, og ikke bare litt, de der lengre turer. Vi kan jo bruke hele dagen for å gå til Tverdalen, til eksempel, eller skolehytta. Og det er sånn mestring på fjellet. Og da, det er det der, en gang per år vi er der på Levi. Og det er medlemstur. Det er medlemstur, men dit vi tar også med andre som er ikke medlemmer. Eller medlemmer i nabolaget. Ja, hvis vi har plass i bussen. Ja. Og der er fysiske aktiviteter. Det er agenda. Det er ikke fest og høyla hele på taket. Det er trim, vi har bowling, vi har stavgang, vi har trappetrinn, trim og svømming. Og svømming, ja. Og hvorfor gjør dere det her? Og hvem gjør dere det for? For oss alle. Ja, vi gjør det for befolkningen, innbyggerne i Storfjord kommune. For at folk skal kunne, kanskje noen er litt ensomme og har lyst til å være i lag med andre. Og ha noe å gjøre i lag. Også for å forebygge at folk blir syk. I tillegg til opptrening for dem som har vært syk. Mm. Og hva slags aldersgruppe er det som kommer til dere? Nå, hvis du snur deg om, så der er barnebarna og oldebarna. Ja. Så vi har jo hele familien. Ja, vi har en del barn, en del ungdommer og mest voksne. Mm. Og en god del godt voksne. Ja. Hvor mange personer kan det dreie seg om til sammen som er i lag med dere i løpet av et år? Ja, det er vanskelig å si, for det varierer fra. Hva vi hadde, det var vel 13 som deltok i styrketreninga på onsdag. Ja. Og hvor mange er det som har vært på bassengtrening? Det er cirka mellom 15 og 20, men enkelte år det har vært til og med 25. Men ikke alle samtidig i vannet. Da er vi nå oppe i 33. Mm. Og så er det jo de her mandagsturene til Kielva. Ja, og det har variert også. Ja. Så det har vært også sånn som bare noen gang. Og noen er hver eneste mandag. Så det varierer hvordan. Nå sier du 40-50 for uka, kanskje? Ja, og nå, i dag har dere feiret 50-årsjubileum. Ja. Har virkelig LHL i Storfjord vært så lenge? Ja, det ble stiftet, det var 1. juni 73. 1973 på Lungskrua. Ja. Og hvis du vil ha navnet til de som var da og stiftet, eller det første sture, så jeg må hente dette papiret. Mm. Vil du ha det? Det er ikke nødvendig. Ja. Men det var stiftet i Lundsboa, det stiftelsesmøtet. Ja.
Och nu idag så har du varit här på Otertun. Och vad har du gjort här i löpet av dagen? Och vad ska du göra vidare? Ja, vi började med att dela ut blomster och diplom till de medlemmar som varit medlem längst. Och så har vi serverat fiskeburger och kaffe och kake och brus. Och så har vi gått till Trimpasskassen borte på Otertun. Kan vi gjort med? Och där är ju det där handdukarna som man har ju. Lite förstehjälpsuppvisning. Och så det viktigaste, det är det du ser nu. Ser du summingar? Det är det viktigaste. Folk sitter och pratar. Och det är väldigt viktigt att ha sån, för det är psykisk hälsa också vi ska ta vare på. Och då, hvis folk sitter alena hemma, så det är det vi också prövar. Och vi är så forskjellige fysisk nivå allesammen att det är, hvis det är någon som klarar inte helt löfte så högt upp benen och går så långt eller trimmer så fort, så det ska göras eget tempo. Och det är det att få folk lite grann engagerat och komma ut från hjemme. Vi prövar att tillpassa väldigt. Nu har vi kanske till hösten på den styrketräningen, så det är kanske två som kan klara att börja med sån stolgymnastik. Och det ska vi pröva att tillrättelägga. Två som har haft slag. Så vi prövar verkligen att tillrättelägga.